Da er vi kommet til plassen vi skal starte å gå opp på fjellet. Så fant jeg en fin myr her, så jeg tenkte jeg skulle prøve å lokke litt rev. Jeg bruker kanskje et kvarter, men det er verdt det. Jeg bruker det lille kvarteret bare på å prøve å se om det kommer noen rev. Av og til så kommer han, av og til så kommer han ikke. Så vi får se. Det er jævlig bratt. Måtte ha en liten pause I brattet her. Forhåpentligvis så. Man kommer jo. Trenger ikke å gå så langt for å komme høyt, men det er tungt. Heldigvis er det godt merket av sti her også, så det er en kjempefordel. Ny plass, så det blir spennende dette her. Jeg håper jeg får se noen fugler. Begynner å se spor etter. Det kan se ut som det lir ut. Så det spennende her. Jeg har aldri vært her før. Så nytt terren, det alltid spennende. Det jo veldig lett å føle liksom samme fjell gang på gang, men der vet du at det fugler. Men det jo også en opplevelse til en ny plass. Og så blir man litt, får man utvide horisonten litt, så finner man fort ut at det ikke bare på det ene fjellet, det lyd. Men jeg er bare å bruke god tid, jeg jakter med riflen nå, så det greit å bruke god tid og stoppe og støy mye.
kom litt høyere opp I terrenget og fikk plutselig se en enkelrype. Rakk å ta opp kamera og hele pakken, så det var knall. Da ble det en rype til. Da får man ta fram den fancy koppen. Det viktig å ta litt pause I det og det. Nei, kos på fjellet. Det ikke det beste været, men... Brukbart. Godt det det. Ingen rev kom. Men det har nå vært en kjempefin tur og hit en gang det hit kan jeg feire flere ganger.